President, tenk at vi på 3 måneder gikk fra å ha historisk lav arbeidsledighet i Norge til å se ledighetstall vi ikke har sett siden krigen. På bedriftsbesøk fikk vi tidligere i år beskjed om at det største hindret for vekst i Norge var mangelen på kompetent arbeidskraft. I løpet av noen få uker snudde bildet. Hele 431 000 personer registrerte seg som arbeidssøkere hos NAV etter 12. mars. Lyspunktet er at det er nå 215 000 færre permitterte, og aktiviteten og arbeidskraftetterspørselen tar seg opp. Regjeringens kraftfulle målrettede tiltak har virket. Vi har fått stresstestet velferdsstaten vår, og den har vist seg robust, men ikke uten feil og mangler. Når det er sagt, så er det ikke en feil eller mangel at det tar tid å endre på driftssystemene i NAV for utbetalinger av dagpenger og lønnskompensasjon. Da regjeringen reduserte arbeidsgiverperioden for permittering for å redde norske arbeidsplasser og folk fra å bli ledige, så utvidet Stortinget med høyre stemmer dette med en kompensasjon som aldri har vært brukt tidligere. Eksempelvis reduserte de rødgrønne arbeidsgiverperioden under finanskrisen til 5 dager, uten endringer som kompenserte arbeidstakerne. I rødgrønn språkdrakt, Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV reduserte arbeidsgiverperioden og sendte regninga til vanlige arbeidsfolk. Det er altså 3 dagers forskjell på hva de i dag kritiserer denne regjeringen for, og hva de selv gjorde i 2008 eller 2009. Stortinget visste at endringen ville føre til forsinkelser. Arbeiderpartiet fikk i klartekst svar på sitt spørsmål den 13. mars i forbindelse med proposisjon 52 S, citat, «Opprettelse av eventuelt nye inntektssikringsordninger vil ikke være mulig å få på plass på kort sikt, det vil si at det kan ta flere måneder å få på plass nye systemer», citat, slutt. De som venter på penger har all rett til å være frustrert og forbanna. Men Stortinget har visst dette hele tiden, og et samlet storting burde være voksne nok til å stå bak de vedtakene vi gjør. Partiene kan ikke på den ene siden skryte av å ha fått igjennom mer penger til flere, uten samtidig å ta ansvar for at det har ført til at mange fikk problemer. Men siden regjeringen er opptatt av at folk skal få hjelp, så sto en midlertidig forskuddsordning ferdig allerede 30. mars, før alle andre støtteordninger var på plass. Regjeringen prioriterer arbeidstakerne, og 180 000 har fått forhåndsutbetalt mer enn 3,8 milliarder kroner i påvente at Stortingets vedtak kan iverksettes. Forskuddsordningene gjelder ut året, og det tar i snitt 2 til 3 dager fra søknad til utbetaling. NAV er i ferd med å komme ajour, men igjen kommer Rødt og Arbeiderpartiet med forslag som vil føre til merarbeid som forsinker utviklingen i NAV og utbetalingen til arbeidstakere. Høyre går imot forslagene. Vi har en forskuddsordning som fungerer. La NAV gjøre jobben sin. For Høyre er det viktigste nå at folk så raskt som mulig får de pengene de har krav på, slik at vi ikke bare kan ønske hverandre happy pride, men også med god samvittighet ønske hverandre god sommer.